sammen. Det er godt å se dere. Og jeg tenker det at nå er vi direkte inne fra her fra Fokuskirka. Og du er hjertelig velkommen. Også til deg som tenker oss å se dette opptaket i en senere anledning, så skal du vite at du er velkommen, og det er et viktig budskap som jeg ønsker å formidle i dag. Det har vært 10 spesielle dager siden det ble begrensninger på grunn av dette viruset, og da er det godt å kunne dele hva Herren har gitt, håper å si på mitt hjerte, og jeg vil gi deg det til deg som lytter, og til du som hører på opptak. Jeg har lyst til å sånn innledningsvis, så har jeg lyst til å bare så si det at helt ærlig så kunne jeg kunne ha latt dette helt være, fordi at hvem er jeg oppi dette her, og ja, hvorfor gjør jeg dette? Hva er liksom poenget? Hva er hensikten? Nei, jeg kunne rett og slett si det sånn. For du som kjenner meg, jeg kunne bare ha tatt motorsaga og så dratt på skauen og vært der, kost meg, hogget tømmer, hogget ved, gjort andre ting enn å gjøre dette. Men jeg har en historie i mitt liv, jeg og min familie. Men jeg har kommet dit at alt er så ubetydelig for meg, annet enn det å dele evangeliet. Det å dele Guds ord, og det er det jeg opplever, at det er hensikten med mitt liv. Og ja, for å si det sånn, er det noe jeg vet, jeg hadde aldri valgt meg selv til å gjøre dette her. Og derfor så må jeg bare si, jeg er ydmyk. Jeg ønsker at mitt hjerte skal være stadig vendt til han som er Herrenes Herre, Kongenes Konge. Jeg ønsker at mitt hjerte skal stadig være bøyd under den allmektige og den hellige Gud, fordi han er det som fortjener all ære. Han er det som fortjener all takksigelse og opphøyelse, for han er Kongenes Konge. Og jeg ønsker også at det skal også være en formidling til deg ved at du også ser det for ditt liv. At det handler ikke om at den eller den eller den må anerkjenne eller si sånn må du gjøre eller sånn og sånn. Nei, det er viktig at du kommer inn i en fortrolighet med Gud. At du kommer inn i en sånn fortrolighet og tillitsforhold der du bare vet. Du bare kjenner i ditt indre at dette er det Herren har for meg. Dette er det jeg ønsker å gjøre med resten av mitt liv. For jeg tror nemlig det at vi er inne i en spesiell tid, og det kommer jo tilbake til her. Men Gud vil noe med deg, han vil noe med meg, han vil noe med oss som fellesskap. Fordi det er noe i denne tid, det er noen tegn i denne tid som indikerer meget sterkt på at Jesus Kristus kommer hvert øyeblikk. Og vi skal ikke ha øynene våre vendt til det som vi har rundt oss, eller på de jordiske ting. Nei, vi skal se opp imot himmelen, fordi vi vet en dag så kommer Jesus i herlighet. Han kommer i skyen sammen med alle de hellige som har gått foran, og der blir vi rykket opp for å være sammen med han i de 1000 år neste år, og i all evighet og for all fremtid. Så derfor er det så viktig for meg å si at du må komme inn i det Gud har for deg, og være tro og kompromissløs mot det Gud har gitt deg. Amen. Halleluja. Da fikk jeg sagt det, og det er derfor jeg sier det, det er derfor jeg står her. Fordi jeg vet, jeg hadde ikke pustet, jeg hadde ikke åndet, om ikke jeg hadde møtt min Jesus, og jeg hadde visst eksakt hva jeg skulle gjøre med mitt liv. Og jeg har gått inn i det, og det ønsker jeg, og det akter jeg på å fullføre helt til Jesus kommer. Amen. Skal vi be i sammen. Herre, jeg takker deg for denne fantastiske stunden, Herre, som vi kan ha i sammen med hverandre
online, på nettet, Herre. Og så kan dette spres videre, Herre. For du, Herre, ånd. Og du, Herre, du bor i hver enkelt, Herre. Og du spredt utover, Herre, dette vidstrakte land. Fordi du i sannhet den levende Gud. Du i sannhet den som all ære skal ha, og som herreveldet lagt på, Herre, på dine skuldre. Derfor takker vi deg, og vi priser deg, og vi ber, Herre, må ditt ord som går ut i alle disse hjem, Herre, i alle disse hjerter, Herre, nå ut, Herre, og havne i god jord, sånn at vi, Herre, adlyder ditt ord og gjør etter ditt ord, Herre, sånn at vi kan se at vår nasjon vender oss tilbake til deg, Jesus. Amen. Halleluja. Yes, da vi jo inne, og som jeg sa forrige søndag, det ikke vanskelig å forstå hva som egentlig skjer. Så mye frykt har blitt publisert via media, over vårt folk, over vår nasjon, på grunn av dette viruset. Så frykten kommer fordi vi leser, og vi forer oss med feil info. Feil kilde det vi bruker. For frykten kommer også på grunn av mangel på kunnskap. Og da snakker jeg ikke om kunnskapen om dette viruset, men mangelen på kunnskap om Guds ord. Så la oss gå til Herren og finne hvile. La han få prege din og min oppmerksomhet. La oss oppmuntre hverandre til å avstå fra for oss med feil informasjon som bare river oss ned. Og så la oss beskytte oss for hva vi putter inn i oss. For jeg sier det igjen, det hva jeg tror Herren ber oss om å være nøye med, det hvilket forhold du og jeg har til de kildene vi låner vårt sinn og våre øyne til. Så med tanke på oppbyggelig kunnskap, og så videre og så videre, så det viktig at vi vender oss til nettopp det som bygger oss opp. Les ordet. For det holder deg på sporet. La oss fortsette å gå til han vi tror på. La oss i en tid som dette ha våre øyne vendt opp mot himmelen, han som troens opphavsmann og fullender Jesus. For Jesus kommer veldig snart. Så skal vi lese fra Romerbrevet kapittel 8. Og jeg har liksom lagt alle bibelversene som jeg skal dele med deg. Det har jeg lagt på rekke og rad, sånn at jeg ikke skal falle ut. Og så bruker jeg denne fysiske Bibelen når jeg kjenner at «Ai, Herre, er det et ord som jeg trenger å slå opp i, så du vet det». Men jeg skal prøve å hjelpe deg ved å gi deg de skriftstedene som jeg skal dele for å legge en grunn her. Men Romerbrevet 8, kapittel 35, 8, vers 35 og 39 sier «Hvem kan skille oss fra Kristi kjærlighet? Trengsel, angst, forfølgelse, hungersnød, nakenhet, fare eller sverd. Som det står skrevet, for din skyld blir vi drept hele dagen lang, vi blir regnet som slaktesauer, men i alt dette skal vi mer enn seire ved ham som elsket oss. Og vers 38, for jeg overbevist om at hverken død eller liv, hverken engler eller myndigheter eller makter, hverken det som nå, eller det som skal komme, hverken høyde eller dybde eller noen annen skapning, skal være i stand til å skille oss fra Guds kjærlighet. Den som i Kristus Jesus, vår Herre. Halleluja. Her noen fantastiske vers som Paulus skriver til menigheten i Rom i rundt år 56 etter Kristus. Til tross for alt dette som skjer i denne verden, så skriver Paulus så kraftfullt om at ingenting, hørte du hva han sa? Ingenting kan skille deg og meg fra han som elsket oss med en sånn evig kjærlighet. Vi som tror på Jesus Kristus. Amen. Så dette en sannhet og en visshet alle troende må ha. Bibelen lærer oss at vi ikke skal sette vår lit til oss selv når det gjelder frelsen, men til Jesus. For frelsen krevde et fullkomment offer, nemlig personen Jesus
Kristus. Han er vår frelser. Amen. Og jeg har fått et budskap, og jeg vil dele med deg dette budskapet, for jeg tror at når Gud ser på nasjonen Norge, så er det bestemte ting han ser etter. Derfor tror jeg det er viktig å se det fra Guds synsvinkel eller perspektiv, når vi skal bedømme vårt lands tilstand og muligheter. Ja, det er en fremtid å gå inn i, men alt avhenger av hvilket valg vi tar. Som en del av Kristi kropp, hans menighet og som nasjon. Og vi går til Josuas bok, om vi går der og ser hva historien lærer oss, så ser vi at oppfyllelsen av Guds løfter til Israel om velsignelse er betinget av deres samarbeid. Velsignelsene med seier, arv, overflod, fred og hvile var noe Guds folk opplevde når de adlød Herren. Så ved å være i ordet, leve av ordet, stole på ordet, hans ord, at det er nøkkelen til velsignelse, overflod og beskyttelse, for det er det det er. Og la meg bare presisere, dette har ikke forandret seg. Gud er den samme i går, i dag og til evig tid. Amen. Et av aspektene ved Kristi natur, som er åpenbart i Josuas bok, er det oppfylte løftet. For mot slutten av Josuas sitt liv, så vitner han om hvilken godhet Herren har vist mot dem, og hans trofasthet til dem. For det står i Josua 23, vers 14, så står det: Se, den dagen er kommet da jeg skal gå den veien alle mennesker må gå. Og dere erkjenner av hele deres hjerte og av hele deres sjel at ikke ett eneste ord er blitt til intet av alle de gode ord som Herren deres Gud har talt om dere. Alle ord er gått i oppfyllelse for dere. Av dem er ikke ett ord blitt til intet. Halleluja. I sin nåde, i sin trofasthet, så holdt Herren sin hånd over, og han bevarte sitt eget folk ved å føre dem ut av ørkenen og inn i det lovede land. Han gjør det samme for oss ved Kristus Jesus, som er vårt løfte. Amen. Så skjønner, vårt land har en av verdens høyeste levestandarder. Men det sier ingenting om landets egentlige situasjon. For litt over en og en halv uke siden, så ble det delt et budskap fra den profetiske tjenesten, som har med tilstand til vår nasjon. Og det kan du lese på vår Facebook-side, det budskapet i sin helhet. Og dette tar vi på alvor. Det er alvorlig for oss, for Gud taler. Og vi opplever at det er Herren som taler til meg og til deg og til hans kropp. Så det er klart vi lytter. Det er klart vi vender ørene til Herren. Og vi ligger på kne, vi roper til vår Gud. Han som er Israels vokter. Han som er Gud og holder alt oppe ved sitt ord. Han er i sannhet himmelens og universets og jordens herre og konge. Så i dette budskapet så ser vi at nøkkelen ligger hos Guds menighet, altså alle troende. Gud ser til de rettferdige, og han ser til nasjonens hjerte. Når Gud ser til de rettferdige, altså sin menighet, så snakker vi om alle de som er rettferdiggjort ved troen på Jesus Kristus. Dette er Guds menighet. Om tilstanden i menigheten, den avspeiler seg i vår nasjon. Gå med meg til Matteus 5, det kjente vers. Kapittel 5. Matteus 5, vers 13 og 14. Så står det: Dere er jordens salt. Men hvis saltet mister sin saltkraft, hvordan skal det da kunne bli salt igjen? Da er det ikke godt for noe annet enn å kastes ut og bli tråkket ned av menneskene. Og vers 14, dere er verdens lys.
En by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Så går vi til Lukas 11:33. Og kjent vers, ingen som tenner en lampe, setter den på et hemmelig sted eller under et kar, men i lampeholderen, slik at de som kommer inn kan se lyset. Amen. Herlig vers. Menigheten er saltet og lyset i enhver nasjon. Ikke noe annet kan være salt eller lys. Fordi Guds ord sier at menigheten er saltet og lyset. Men det som kan skje, er at saltet mister sin kraft. Eller at lyset, det slukner eller gjemmes bort. Du skjønner, salt er nødvendig for vårt land og vårt folk. For saltet hindrer forråtnelse av vår nasjon, av vårt samfunn og gjennom vårt folk. Saltet bevarer det gode, og saltet skaper åndelig tørst og hunger etter Gud. Og når saltet mister sin kraft og ikke tråkkes ned av menneskene, så er nasjonen i stor fare. Det samme skjer hvis lyset slukner. Enhver nasjon behøver en sterk, frimodig menighet som lyser klart. En sløv og eller sovende menighet betyr en sløv og sovende nasjon. En kompromissfylt menighet betyr en kompromissfylt nasjon. Så tilstanden til en nasjon avgjøres i stor grad av de rettferdige, altså menigheten som består av deg og meg. Så vi troende, som er rettferdige, og som er menigheten, har innflytelse og avgjørende betydning for Norge, for vårt land. Det første spørsmålet jeg tenker på, det er, hvor mange rettferdige er vi? Altså, hvor mange er vi som tror på Jesus? Det neste spørsmålet blir da, hvilken tilstand er vi i? Det vil si, ber vi? Og virkelig lever for Gud? Er han hellig for oss? Jeg snakker ikke om en tom bekjennelse, men om en Gud som er hellig for deg og for meg. Han er hellig, og han er fryktinngytende. La oss gå til 1. Mosebok, kapittel 15, vers 11. Og der står det, hvem er du? Hvem er som du blant gudene, Herre? Hvem er som du herlig i hellighet? Fryktinngytende i ære, du som gjør under. Dette er Gud, og vi trenger å møte han som dette i våre liv, i våre fellesskap, i Kristi kropp i Norge, så trenger vi denne åpenbaringen av vår Herre. Vi har et eksempel i Bibelen, der Abraham ber for byen Sodoma, byen som har blitt symbol på synd og perversitet. Her fikk lovløsheten råde, og all form for seksualitet og andre synder ble sluppet fullstendig fritt. Men Abraham gikk i forbønn for byen, for at den ikke skulle bli ødelagt. Og i sin nød argumenterte han med Gud, og om hvor mange rettferdige som måtte til for at byen skulle bli spart. Hør her hvordan Abraham vender seg til Gud. Da sa han, nå må ikke Herrens vrede opptennes, i 1. Mosebok, kapittel 18, vers 32. Da sa han, nå må ikke Herrens vrede opptennes. Jeg vil bare en gang til, om det nå skulle finnes ti der. Og han sa, jeg skal ikke ødelegge den for de tis skyld. Ti. Sier jeg, ti. Ti stykker var nok til å berge Sodoma. Men som vi vet, det fantes ikke ti rettferdige i byen, og byen ble ødelagt. Men Gud reddet Lot og hans familie ut av byen. Og dette viser oss at Gud ser til de rettferdige. Han ser til deg, han ser til meg, han ser til sin menighet. Og han handler med nasjonene i forhold til de rettferdige og i den tilstanden de er i. Du skjønner at
Forut for all vekkelse og reformasjon så skjer det noe i Guds menighet. Menigheten våkner, og nasjonen våkner. Når Gud handler med en nasjon, så gjør han det gjennom sine rettferdige. For det står i Esekiel kapittel 22, vers 10. Derfor lette jeg etter en mann blant dem, en som kunne reise en mur og stille seg i gapet foran mitt ansikt til vern for landet, så jeg ikke skulle ødelegge det, men jeg fant ingen. Og så står det i 2. Krønikerne 7,14, som vi har lest mange ganger, som vi kjenner veldig godt. Men hva står det der? Hvis da mitt folk som er kalt ved mitt navn, ydmyker seg, ber og søker mitt ansikt og vender om fra sin onde ferd, da skal det høre fra himmelen og tilgi deres synd og lege deres land. Oi, oi, halleluja. Gud, skjønner du, handler igjennom sitt folk, med sitt folk. Når Guds folk ber, søker Gud og omvender seg, da vil Gud handle med landet og nasjonen. Og derfor er det viktig at vi forstår hvilken tid vi har i vårt land. Guds menighet må våkne nå og be og søke Herren, slik at Norge igjen kan få oppleve vekkelse og forandring. Men alt som følger i kjølevannet av dette. Halleluja! Nå er det noe som skjer i vårt land. Halleluja! Det er en oppvåkning den uken og frem til i dag, og jeg vet at det er mange som vil fortsette. Så har mange enkeltmennesker, menigheter og trosamfunn vært i en bønne- og fasteuke. I dag er det et spesielt trøkk i bønn med tanke på dette, med dette virusangrepet som vi opplever. Men dette handler, hør, mine venner, hør, dette handler mer om enn et virus. Nemlig det handler om menneskers frelse. Vekkelsen i Wales på begynnelsen av 1900-tallet, så var det en mann som het Evan Roberts. Han var den mest kjente av de redskapene som Gud brukte, og han ba denne enkle bønnen. Herre, bøy forsamlingen og frels verden. En sønderknuselse og bønnenød kom over de troende og forløste en vekkelse og en forandring i landet. 2 millioner mennesker ble frelst i denne folkevekkelsen. Gud er den samme i dag, halleluja. Men det finnes ingen annen vei å gå enn sønderknuselse og bønnenød. Halleluja. For du skjønner at synden fører dom over nasjonen. Igjen og igjen har historien vist oss at land og nasjoner som legaliserer synd går til grunne. Og derfor advarer Guds ord i Lukas kapittel 17, vers 26. Vi skal lese det. Slik det var i Noas dager, slik skal det også være i menneskesønnens dager. De spiste, de drakk, de tok det ekte, de ble gitt til ekte helt til den dagen da Noah gikk inn i arken og vannflommen kom og ødela dem. På samme måten var det også i Lots dager. De spiste, de drakk, de kjøpte, de solgte, de plantet, de bygde. Og så går vi til ordspråkene. Kapittel 14, vers 34. Og hør de ord. Rettferdighet opphøyer et folkeslag, men synden er en skam for folkene. Hør, i Norge så er det med sorg. Vi ser at det Bibelen snakker om synd er blitt sluppet løs i de siste 10 årene, ja, 50 årene, på en åpenlys og arrogant måte. Det er snart ingen som skammer seg for noe, fordi alt er blitt mer og mer godtatt. Vi har vært vitne til i de siste årene at en svak lovgivning og svake politikere har åpnet dørene for synd og ugudelighet. Dette har fått sterke fester i landet vårt og i folket. Det er denne utviklingen som må snus. Vi kan ikke tie lenger og bare sitte apatiske og se på. Det er vårt ansvar
som troende og løfte frem storting, regjering og kongehus i vår nasjon. Det er med undring og en stor sorg at når vårt lands ledere snakker om pandemi og krise, så nevnes ikke ett ord om at vi må vende oss til Gud. Heller ikke under Hans Majestet Kong Haralds tale til folket, så nevner han ikke med et ord eller anmoder folket til bønn. Tilstanden er begredelig i vårt land. Vi snakker ikke om å tvinge noen inn i en kristen tro. Nei, for det har vi ikke tro på, og det er ikke det det handler om. Men Bibelen snakker om ikke ved makt og ikke ved kraft, men ved min ånd. Noe må bøyes i Guds menighet, så vi kan se Norge vende tilbake til Gud, slik at Guds rykten og respekten for det hellige kommer over vår nasjon, og at Guds velsignelse og beskyttelse kan hvile over Norge. Som nasjon, som født folk, så har vi et hjerte, akkurat som vi har det som enkeltmennesker. Ordspråkene 4, vers 23, sier følgende: Bevar ditt hjerte fremfor alt du bevarer, alt som bevares, for livet utgår fra det. Hjertet i en nasjon er det som er hovedstrømmen og livsnerven i folket. Enten er folket vårt i Norge stor respekt for Guds ord, eller så har vi det ikke. Der hvor Guds rykt og respekt for Guds ord mangler, er folkets hjerte vendt bort ifra Gud. Stortinget er Norges lovgivende forsamling, valgt av det norske folk. Derfor avspeiler Stortinget som et demokratisk valgt forsamling folket og folkeviljen. Det norske storting med regjering i spissen har de siste 50 årene åpnet opp mer og mer for ugudelighet og synd. Dette fører til at destruktive krefter har fått fritt spillerom i vårt land og over vårt folk. Dette er en ulykke for land og folk, og aller mest den oppvoksende generasjonen som kommer etter oss. I dag vokser det frem en generasjon som ikke lenger har respekt for Guds ord, Hans ord, og som ikke kjenner til Guds veier eller kraften i bønn. Gud er fraværende i det offentlige rom på grunn av dårlig lederskap og en menighet som sover. Gud er forvist bort ifra barnehagene våre, fra skolene våre og fra utdanningsinstitusjonene. Norge trenger en sterk og gjennomgripende kursendring, men Norge må velge. Norge må velge. Og det står i Apostelens gjerninger 4, vers 12, og det er heller ikke frelse i noen annen. For det er ikke noen annen navn under himmelen gitt blant mennesker som vi kan bli frelst ved. Halleluja! Vekkelse og reformasjon begynner med deg og meg, Guds folk som er hans menighet. De rettferdige og den tilstand de er i er mest avgjørende for Norges fremtid. En renselse er nødvendig i Guds forsamling. Et oppgjør med synd og verdslige holdninger og tankemønstre må til. Over det folk som ydmyker seg for Gud, vil han utøse av bønnens ånd og gi kraft til å stride og bygge noe nytt inn i nasjonen Norge. Halleluja! Men jeg tror vi ser noe i Guds menighet. Jesaja kapittel 60 vers 1 sier: Stå opp, bli lys, for ditt lys kommer. Herrens herlighet stiger opp over deg. Oi, oi, oi. I dag så skjer det en forandring i menigheten. Og jeg bare taler til de døde bein. Jeg taler til det som sover, våkne opp. Jeg taler til det som har blitt skyggefullt og blitt mørkt. Bli lys, for ditt lys skal stråle, og det skal skinne. Det skjer noe i Kristi kropp i dag. Menigheten våkner og vil stå der i en hellig skrud, for vi venter på den allmektige Gud som en dag skal komme. Halleluja!
mennesker over vår langstrakte land kjenner kallet til å gå på kne for vår nasjon, helt ifra nord til sør, fra øst og til vest, så roper vi i fellesskap til vår kong Jesus Kristus om at han må se i nåde til Norge. Halleluja! Å Herre, vi ber, og på vegne av din menighet, ditt folk, om tilgivelse for vår troløshet, at vi har veket bort ifra dine veier og ditt ord, Herre. Tilgi vår synd, Herre. Å, halleluja. Oi, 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 oi. Å, vrasini mahanda. Å, sønnamanna. For så sier Herren, og før dere var en nasjon, så satte jeg opp grensesteinene som ingen kan flytte. Landet har og er fastlagt av meg, sier Herren. Jeg har gitt dere et land som dere ikke har strevd med. Konger har bevalt og konger har gått, men mitt ord har alltid bestått gjennom denne nasjonen. Min ånd ble utgitt over mine tjenere, og en nasjon ble født for at dere skulle være ett folk. Jeg er åpenbart min rikdommer på skjulte steder, for deres forfedre fulgte meg og mitt ord. Fienden har mange ganger forsøkt å slå nasjonen med ulykke og nød, men fordi mine tjenere ropte til meg om nåde og ydmyket seg, så har jeg reddet landet fra ulykke som kunne vært nasjonens undergang, sier Herren. Men dere ærer meg med deres lepper, sier Herren, men deres hjerter er langt borte fra meg. Dere har vendt dere bort fra meg og gått deres egen vei og tilbedt deres egne guder, sier Herren. Dere har forlatt meg og stoler på deres eget hjerte, og dere tror at dere kan løse problemet og utfordringene uten meg, sier Herren. Denne striden er for stor for dere, sier Herren. Vend om, vend om. Det er jeg som er, har seiret, sier Herren, og dere må velge hvem dere vil tjene. Jeg er han som er velsignelsen. Jeg er han som er beskyttelsen. Jeg er han som er, og som kommer, og som har seiret. Når dere kommer til meg med deres hjerte, og det er jo ikke dere slipper, da vil jeg vende mitt øre til dere, sier Herren. Når dere ydmyker dere, og omvender dere fra deres onde vei, da vil jeg høre og svare og lege deres land, sier Herren. Derfor skal dere nå frykte meg og tjene meg helhjertet og i sannhet, og dere skal se at jeg, Herren, holder min hånd over folket og over landet, sier Herren. Ja, dere skal se at jeg er den jeg er. Dere skal se at jeg er den jeg sier jeg er. Se, min hånd er ikke for kort til å frelse. Mine ører er ikke tunghørte så jeg ikke skulle høre. Men det er deres misgjerninger som har satt skille mellom dere og meg, sier Herren. Deres synder har skjult mitt ansikt for dere så jeg ikke hører. Vend om til meg, for da skal et lys bryte fram om morgenrøden. Din legedom skal snart springe ut, og din rettferdighet skal gå frem for ditt ansikt, og min herlighet skal følge etter deg, sier Herren. Du skal påkalle, og jeg skal svare. Du skal rope, og jeg vil svare, sier Herren. Amen. Oi, oi, oi. Å, sier det han da. Å, Jesus, Jesus. Å, ramasininun. Å, sidididididu. Å, å. Å, ja. Å. Å. Gode Gud, Herre, vi bare vender oss til deg, Herre. Å, du er i sannhet, Herre. Å, Jesus. Gode Gud. Gode Gud. Dette er budskap til oss, til nasjonen Norge. Og Norge og styresmakter, Herren er nådefull med dem som vender seg til han. Åh, dette eldgamle korset som er frelser, som en frelser lot seg dø på, har nå kommet til deg og til meg, til vår nasjon. Det er en ny besøkelsetid ifra Herren for Norge,
for enkeltmennesker. Han som bøyer kongers hjerter, som om det skulle være et sivstrå, så bøyer han hjerter. Han er Gud og alles Herre, nemlig Jesus Kristus. Han er i sannhet den han sier han er, og gjør det han sier han gjør. Vi kan stole på han. Amen. Halleluja. Romerne 5, vers 18 sier det slik. Altså slik som fordømmelsen ved den enes fall kommer over alle mennesker, slik blir den enes rettferdige gjerning for alle mennesker til livets rettferdiggjørelse. For slik som de mange ble stilt frem som syndere ved det ene menneskets ulydighet, slik skal også de mange bli stilt frem som rettferdige ved den enes lydighet. Halleluja! Oi, oi, oi. Her ser vi av den enes lydighet, så skapte Gud en vei fra menneske til Gud. Eller for å si det på en annen måte, fra Gud og til menneske. Hvorfor? For synd skilte oss fra Gud, men her ble altså Jesus mellommannen, eller vår stedfortreder. Det var vi, du og jeg, han døde for. Han døde for alle mennesker til alle tider. Han gjorde det for vår nasjon, han gjorde det for vår folk. Han har gjort det slik. At vi slipper å ta straffen, for Jesus bar den for deg, og han bar den for meg. Halleluja. Hebreerne 9, 11, til og med vers 15, sier, men Kristus kom som øverste prest for de kommende goder, og han gikk gjennom det større og mer fullkomne telt, det som ikke er gjort med hender, det vil si, som ikke er av denne skapningen, ikke med blod av bukker og kalver, men med sitt eget blod, gikk han inn i det aller helligste, en gang for alle, og fant en evig forløsning. For om blodet av okser og bukker og asken av en krige helliger til kjødets renhet, når det blir stenket på de urene, hvor mye mer skal ikke da Kristi blod, han som ved en evig ånd, bar seg selv frem uten feil for Gud, rense deres samvittighet fra døde gjerninger, så dere kan tjene den levende Gud. Og derfor er han den nye paktens mellommann ved en død, som har funnet sted til forløsning for overtredelsene under den første pakt, slik at de som er kalt kan få oppfylt løftet om den evige arven. Halleluja! Oi, oi, oi! Som Guds barn har vi ingenting å frykte. Vi kan med forventning se frem mot de kommende tider. Jesus vant en evig seier, men vi må gjøre han til Herre. Herrevel er lagt på hans skulder, og han er kongenes konge, men vi må velge hans vei. La meg si det slik. Jeg tror det vi opplever i dag, på denne tid, at vi har gått rett inn i det som heter den store trengselstiden. Det vil si at vi virkelig er inne i en avslutning på denne tidsalderen. Aldri før har det vært en slik omveltning i historien. Nå skal jeg ikke bruke tid på historie, men jeg ønsker bare å si at vi som Guds barn, hans menighet, må nå begynne å bli mer himmelvente. Det er viktig å få minne deg om hvem og hva vi tror på, og hva vi har i våre liv, igjennom Jesus Kristus. Halleluja! Efeserne 2,6 sier, og han oppreiste oss sammen med ham, og satt oss sammen med ham i den himmelske verden i Kristus Jesus. Og så sier Salme 91, vers 1, den som bor i den høyeste skjul skal hvile under den allmektiges skygge. Herren reiser opp sin menighet i denne tiden. Det vil si, du og jeg. Menigheten består av mennesker som er renset i Jesu blod, fått sin synd tilgitt, omvendt seg fra et liv i tomhet og ugudelighet. 2. Korinterne, hør dette verset, sier 5. kapittel, vers 17. Derfor, om noen er i Kristus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Er du i Kristus? Om du ikke er i Kristus, det vil si at du ikke har tatt imot Jesus,
Da utfordrer jeg deg til å umiddelbart ta imot Jesus. Tror du at han døde for deg og tilga deg dine synder? Tror du at han ble reist opp ifra de døde til din rettferdighet? Om du tror dette, be da denne bønnen sammen med meg. Takk, Jesus, for at du døde for meg og betalte prisen ved å la alle mine synder i fortid, i nåtid og i fremtid bli betalt på korset. Takk for at ditt blod renser meg og gjør meg hel. Takk for at jeg nå er ditt barn. Amen. Nå skal du få høre hva som skjedde. Johannes 1,12. Men så mange som tok imot ham, dem ga han rett til å bli Guds barn. De som tror på hans navn. Og så sto det, som vi leste i 2. kor 5,17. Derfor, om noen er i Kristus Jesus, er han en ny skapning. Det gamle er forbi. Se, alt er blitt nytt. Jeg vil utfordre deg samtidig til å ta kontakt med noen du kjenner som er kristne og som hører til en menighet der du bor. Det er viktig at du nå kommer sammen med andre kristne som tror på Jesus. Eller du kan ta kontakt med oss. Du finner det på vår nettside. Så la meg avslutte med å lese fra Hebreerbrevet kapittel 12 og vers 1. Og to, derfor skal også vi, siden vi er omgitt av en så stor sky av vitner, legge av enhver byrde og synden som lett fanger oss, og løpe med utholdenhet i den kampen som er lagt foran oss, mens vi ser på Jesus, troens opphavsmann og fullender, på grunn av den gleden som var lagt foran ham, utholdt han korset. Aktet ikke på skammen, og har nå satt seg ved høyre side av Guds trone. Halleluja! Oi, oi, oi! Takk, Herre! Oi, han er på tronen. Du har herligheten over ditt liv. Vi akter å vandre i tålmodighet på det som ligger foran. Vi går og stiller oss på muren og står i disse glippene, i disse sprekkene, og som et skjold og som et vern, så danner vi et vern rundt vår nasjon, og vi bare proklamerer: Norge tilhører Jesus. Halleluja! Han er den som satte disse grensene. Han er den som har velsignet i generasjoner frem til i dag. Og han er den som vil føre oss ut av denne krisen som vårt land nå i dag står overfor. Herre, hør vår bønn. Så må Herren velsigne deg og bevare deg. Må Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.